rang, zhi, rang, zhi, rang, zhi, rang, zhi, vart, 主办, vart, 主办, vart, 主办, vart, 主办, dobbelt, 双, dobbelt, 双, dobbelt, 双, dobbelt, 双, sjel, 灵魂, sjel, 灵魂, sjel, 灵魂, sjel, 灵魂, tegnefilm, 动画片, tegnefilm, 动画片, tegnefilm, 动画片, tegnefilm, 动画片, stearinlys, 蜡烛, stearinlys, 蜡烛, stearinlys, 蜡烛, stearinlys, 蜡烛, mål, 目标, mål, 目标, mål, 目标, mål, 目标, vennskap, 友谊, vennskap, 友谊, vennskap, 友谊, vennskap, 友谊, felt, 领域, felt, 领域, felt, 领域, felt, 领域, kringkaste, 广播, kringkaste, 广播, kringkaste, 广播, kringkaste, 广播, rang, 智, rang, 智, vart, 主办, vart, 主办, dobbelt, 双, dobbelt, 双, sjel, 灵魂, sjel, 灵魂, tegnefilm, 动画片, tegnefilm, 动画片, stearinlys, 蜡烛, stearinlys, 蜡烛, mål, 目标, mål, 目标, vennskap, 友谊, vennskap, 友谊, felt, 领域, felt, 领域, kringkaste, 广播, kringkaste, 广播, soldat, 士兵, soldat, 士兵, soldat, 士兵, soldat, 士兵, rom, 空间, rom, 空间, rom, 空间, rom, 空间, vinge, 翅膀, vinge, 翅膀, vinge, 翅膀, vinge, 翅膀, her, 军队, her, 军队, her, 军队, her, 军队, tenåring, 青少年, tenåring, 青少年, tenåring,
青少年 tenåring 青少年 insect 昆虫 insect 昆虫 insect 昆虫 insect 昆虫 thief 贼 thief 贼 thief 贼 thief 贼 overraskelse 惊 overraskelse 惊 overraskelse 惊 overraskelse 惊 øy 岛 øy 岛 øy 岛 øy 岛 slå 敲 slå 敲 slå 敲 slå 敲 soldat 士兵 soldat 士兵 room 空间Room. 空间 Vinge. 翅膀 Vinge. 翅膀 Her. 军队 Her. 军队 Tenåring. 青少年 Tenåring. 青少年Insect 昆虫 Insect 昆虫 Thief 贼 Thief 贼 Overraskelse 惊 Overraskelse 惊 Øy 岛 Øy岛 slå 敲 slå 敲 skinne 闪耀 skinne 闪耀 skinne 闪耀 skinne 闪耀 hjerne 脑 hjerne 脑Hjerne. 脑 Hjerne. 脑 Avis. 报纸 Avis. 报纸 Avis. 报纸 Avis. 报纸 Tåke. 多雾路段 Tåke. 多雾路段Tåke. 多雾路段 Tåke. 多雾路段 Fjell. 山 Fjell. 山 Fjell. 山 Fjell. 山 Engel. 天使 Engel. 天使 Engel.天使 Engel 天使 Stemme 语音 Stemme 语音 Stemme 语音 Stemme 语音 Voksen 成人 Voksen 成人 Voksen 成人Voksen. 成人 Ørken. 沙漠 Ørken. 沙漠 Ørken. 沙漠 Ørken. 沙漠 Høyde. 爬坡道 Høyde. 爬坡道 Høyde.
爬坡道 Høyde 爬坡道 Skinne 闪耀 Skinne 闪耀 Hjerne 脑 Hjerne 脑 Avis 报纸 Avis 报纸 Tåke 多雾路段 Tåke 多雾路段 Fjell 山 Fjell 山 Engel 天使 Engel 天使 Stemme 语音 Stemme 语音 Voksen 成人 Voksen 成人 Ørken 沙漠 Ørken 沙漠 Høyde 爬坡道 Høyde 爬坡道 Helvete 地狱 Helvete 地狱 Helvete 地狱 Helvete 地狱 Løk 洋葱 Løk 洋葱 Løk 洋葱 Løk 洋葱 Dikt 诗 Dikt 诗 Dikt 诗 Dikt 诗 Lommebok 钱包 Lommebok 钱包 Lommebok 钱包 Lommebok 钱包 Metall 金属 Metall 金属 Metall 金属 Metall 金属 Bryllup 婚礼 Bryllup 婚礼 Bryllup 婚礼 Bryllup 婚礼 Jern 铁 Jern 铁 Jern 铁 Jern 铁 Brenne 烧伤 Brenne 烧伤 Brenne 烧伤 Brenne 烧伤 Lignende 类似 Lignende 类似 Lignende 类似 Lignende 类似 Krukke 罐 Krukke 罐 Krukke 罐 Krukke 罐 Helvete 地狱 Helvete 地狱 Løk 洋葱 Løk 洋葱 Dikt 诗 Dikt 诗 Lommebok 钱包 Lommebok 钱包 Metall 金属 Metall 金属 Bryllup 婚礼 Bryllup 婚礼 Jern 铁 Jern 铁 Brenne 烧伤
brenne, sjau sjang, lignende, leisi, lignende, leisi, krukke, guan, krukke, guan, borg, 城堡, borg, 城堡, borg, 城堡, borg, 城堡, liten, 小, liten, 小, liten, 小, liten, 小, legemiddel, 药物, legemiddel, 药物, legemiddel, 药物, legemiddel, 药物, eventyr, 冒险, eventyr, 冒险, eventyr, 冒险, eventyr, 冒险, søle, 泥, søle, 泥, søle, 泥, søle, 泥, romantisk, 浪漫, romantisk, 浪漫, romantisk, 浪漫, romantisk, 浪漫, fare, 危险, fare, 危险, fare, 危险, fare, 危险, velsigne, 保佑, velsigne, 保佑, velsigne, 保佑, velsigne, 保佑, kål, 卷心菜, kål, 卷心菜, kål, 卷心菜, kål, 卷心菜, fortsette, 继续, fortsette, 继续, fortsette, 继续, fortsette, 继续, borg, 城堡, borg, 城堡, liten, 小, liten, 小, legemiddel, 药物, legemiddel, 药物, eventyr, 冒险, eventyr, 冒险, søle, 泥, søle, 泥, romantisk, 浪漫, romantisk, 浪漫, fare, 危险, fare, 危险, velsigne, 保佑, velsigne, 保佑, kål, 卷心菜, kål, 卷心菜, fortsette, 继续, fortsette, 继续, rikdom, 财富, rikdom, 财富, rikdom, 财富, rikdom, 财富, beskytte, 保护, beskytte, 保护, beskytte, 保护, beskytte, 保护, utsikt, 试图, utsikt, 试图, utsikt, 试图, utsikt, 试图,
Søppel. 垃圾. Søppel. 垃圾. Søppel. 垃圾. Søppel. 垃圾. Rute. 路线. Rute. 路线. Rute. 路线. Rute. 路线. Mønster. 图案. Mønster. 图案. Mønster. 图案. Mønster. 图案. Reparere. 修理. Reparere. 修理. Reparere. 修理. Reparere. 修理. Skatt. 宝藏. Skatt. 宝藏. Skatt. 宝藏. Skatt. 宝藏. Merke. 标记. Merke. 标记. Merke. 标记. Merke. 标记. Pille. 玩. Pille. 玩. Pille. 玩. Pille. 玩. Rikdom. 财富. Rikdom. 财富. Beskytte. 保护. Beskytte. 保护. Utsikt. 仕途. Utsikt. 仕途. Søppel. 垃圾. Søppel. 垃圾. Rute. 路线. Rute. 路线. Mønster. 图案. Mønster. 图案. Reparere. 修理. Reparere. 修理. Skatt. 宝藏. Skatt. 宝藏. Merke. 标记. Merke. 标记. Pille. 玩. Pille. 玩. Trykk. 按. Trykk. 按. Trykk. 按. Trykk. 按. Stjele. 偷. Stjele. 偷. Stjele. 偷. Stjele. 偷. Charm. 魅力. Charm. 魅力. Charm. 魅力. Charm. 魅力. Oppdage. 发现. Oppdage. 发现. Oppdage. 发现. Oppdage. 发现. Kanskje. 也许. Kanskje. 也许. Kanskje. 也许. Kanskje. 也许. Uteksamineres. 毕业. Uteksamineres. 毕业. Uteksamineres. 毕业. Uteksamineres. 毕业. Dusj. 淋浴. Dusj. 淋浴. Dusj. 淋浴. Dusj. 淋浴. Slott. 宫. Slott. 宫. Slott. 宫. Slott. 宫. Speaker.
ding speaker ding speaker ding speaker ding mail 面粉 mail 面粉 mail 面粉 mail 面粉 trick 按 trick 按 stjäla 偷 stjäla 偷 charm 魅力 charm 魅力 oppdage 发现 oppdage 发现 kanskje 也许 kanskje 也许 uteksamineres 毕业 uteksamineres 毕业 dusj 淋浴 dusj 淋浴 slott 宫 slott 宫 speaker 钉 speaker 钉 mel 面粉 mel 面粉 himmel 天堂 himmel 天堂 himmel 天堂 himmel 天堂 landsby 村 landsby 村 landsby 村 landsby 村 utfordring 挑战 utfordring 挑战 utfordring 挑战 utfordring 挑战 hæl 脚跟 hæl 脚跟 hæl 脚跟 hæl 脚跟 midje 腰部 midje 腰部 midje 腰部 midje 腰部 smykker 首饰 smykker 首饰 smykker 首饰 smykker 首饰 våpen 武器 våpen 武器 våpen 武器 våpen 武器 skygge 阴影 skygge 阴影 skygge 阴影 skygge 阴影 lede 牵 lede 牵 lede 牵 lede 牵 stramt 紧 stramt 紧 stramt 紧 stramt 紧 himmel 天堂 himmel 天堂 landsby 村 landsby 村 utfordring 挑战 utfordring 挑战 hæl 脚跟 hæl 脚跟 midje 腰部 midje 腰部 smykker
首饰 smycker 首饰 våpen 武器 våpen 武器 skygge 阴影 skygge 阴影 lede 牵 lede 牵 stramt 紧 stramt 紧 fiende 敌人 fiende 敌人 fiende 敌人 fiende 敌人 tunge 蛇 tunge 蛇 tunge 蛇 tunge 蛇 gjesp 打哈欠 gjesp 打哈欠 gjesp 打哈欠 gjesp 打哈欠 stekeovn 烤箱 stekeovn 烤箱 stekeovn 烤箱 stekeovn 烤箱 arme 袖 arme 袖 arme 袖 arme 袖 skjorte 聊 skjorte 聊 skjorte 聊 skjorte 聊 gjett 猜测 gjett 猜测 gjett 猜测 gjett 猜测 kjære 亲 kjære 亲 kjære 亲 kjære 亲 sett 组 sett 组 sett 组 sett 组 bestemme seg for 决定 bestemme seg for 决定 bestemme seg for 决定 bestemme seg for 决定 fiende 敌人 fiende 敌人 tunge 蛇 tunge 蛇 gjesp 打哈欠 gjesp 打哈欠 stekeovn 烤箱 stekeovn 烤箱 arme 袖 arme 袖 skjorte 聊 skjorte 聊 gjett 猜测 gjett 猜测 kjære 亲 kjære 亲 sett 组 sett 组 bestemme seg for 决定 bestemme seg for 决定 tråd 线 tråd 线 tråd 线 tråd 线 klima 气候 klima 气候 klima 气候 klima 气候 anstrengelse
功夫 Anstrengelse 功夫 Anstrengelse 功夫 Anstrengelse 功夫 Celle 细胞 Celle 细胞 Celle 细胞 Celle 细胞 Soloppgang 黎明 Soloppgang 黎明 Soloppgang 黎明 Soloppgang 黎明 Forhold 关系 Forhold 关系 Forhold 关系 Forhold 关系 Kunngjøre 宣布 Kunngjøre 宣布 Kunngjøre 宣布 Kunngjøre 宣布 Løs 疏松 Løs 疏松 Løs 疏松 Løs 疏松 Et sted 某处 Et sted 某处 Et sted 某处 Et sted 某处 Central 中央 Central 中央 Central 中央 Central 中央 Trå 线 Trå 线 Klima 气候 Klima 气候 Anstrengelse 功夫 Anstrengelse 功夫 Celle 细胞 Celle 细胞 Soloppgang 黎明 Soloppgang 黎明 Forhold 关系 Forhold 关系 Kunngjøre 宣布 Kunngjøre 宣布 Løs 疏松 Løs 疏松 Et sted 某处 Et sted 某处 Central 中央 Central 中央 Unngå 避免 Unngå 避免 Unngå 避免 Unngå 避免 Marsch 游行Marsch 游行 Marsch 游行 Marsch 游行 Pels 毛皮 Pels 毛皮 Pels 毛皮 Pels 毛皮 Ängstlig 急 Ängstlig急 ängstlig 急 ängstlig 急 fysisk 物理 fysisk 物理 fysisk 物理 fysisk 物理 faktiske 实际 faktiske Shiji Faktiske Shiji Faktiske Shiji Nysgjerrig Hauqi Nysgjerrig
好奇。Neşare。好奇。Neşare。好奇。Forventa。期望。Forventa。期望。Forventa。期望。Forventa。期望。Jord。泥。Jord。泥。Jord。泥。Jord。泥。Kapittel。章节。Kapittel。章节。Kapittel。章节。Kapittel。章节。Unngå。避免。Unngå。避免。Marsch。游行。Marsch。游行。Pels。毛皮。Pels。毛皮。Ängstlig。急。Ängstlig。急。Fysisk。物理。Fysisk。物理。Faktiske。实际。Faktiske。实际。Nysgjerrig。好奇。Nysgjerrig。好奇。Forventa。期望。Forventa。期望。Jord。泥。Jord。泥。Kapittel。章节。Kapittel。章节。I stedet。代替。I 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 stedet。代替。Fremheve。突出。Fremheve。突出。Fremheve。突出。Fremheve。突出。Vri。碾。Vri。碾。Vri。碾。Vri。碾。Ros。赞美。Ros。赞美。Ros。赞美。Ros。赞美。Kommunisere。通信。Kommunisere。通信。Kommunisere。通信。Kommunisere。通信。Stillhet。安静。Stillhet。安静。Stillhet。安静。Stillhet。安静。Smelte。融化。Smelte。融化。Smelte。融化。Smelte。融化。Premie。奖。Premie。奖。Premie。奖。Premie。奖。Døv。聋。Døv。聋。Døv。聋。Døv。聋。Magasin。杂志。Magasin。杂志。Magasin。杂志。Magasin。杂志。I stedet。代替。I stedet。代替。Fremheve。突出。Fremheve。
突出 vri 粘 vri 粘 rus 赞美 rus 赞美 kommunisera 通信 kommunisera 通信 stillhet 安静 stillhet 安静 smelte 融化 smelte 融化 premie 奖 premie 奖 døv 聋 døv 聋 magasin 杂志 magasin 杂志 lyde 遵守 lyde 遵守 lyde 遵守 lyde 遵守 vekt 重量 vekt 重量 vekt 重量 vekt 重量 lønn 薪水 lønn 薪水 lønn 薪水 lønn 薪水 vertshus 旅店 vertshus 旅店 vertshus 旅店 vertshus 旅店 fastsette 固定 fastsette 固定 fastsette 固定 fastsette 固定 ryddig 整洁 ryddig 整洁 ryddig 整洁 ryddig 整洁 temperatur 温度 temperatur 温度 temperatur 温度 temperatur 温度 eldgammel 古 eldgammel 古 eldgammel 古 eldgammel 古 høflig 有礼貌 høflig 有礼貌 høflig 有礼貌 høflig 有礼貌 høyt 高声 høyt 高声 høyt 高声 høyt 高声 lyde 遵守 lyde 遵守 vekt 重量 vekt 重量 lønn 薪水 lønn 薪水 vertshus 旅店 vertshus 旅店 fastsette 固定 fastsette 固定 ryddig 整洁 ryddig 整洁 temperatur 温度 temperatur 温度 eldgammel 古 eldgammel 古 høflig 有礼貌 høflig 有礼貌 høyt
刚生 høyt 刚生 allerede 已经 allerede 已经 allerede 已经 allerede 已经 rull 滚 rull 滚 rull 滚 rull 滚 øyeblikk 时刻 øyeblikk 时刻 øyeblikk 时刻 øyeblikk 时刻 følg 跟随 følg 跟随 følg 跟随 følg 跟随 syn 视力 syn 视力 syn 视力 syn 视力 svinge 摇摆 svinge 摇摆 svinge 摇摆 svinge 摇摆 prøvet 样品 prøvet 样品 prøvet 样品 prøvet 样品 dømme 法官 dømme 法官 dømme 法官 dømme 法官 kjedelig 平淡 kjedelig 平淡 kjedelig 平淡 kjedelig 平淡 klatre 爬 klatre 爬 klatre 爬 klatre 爬 allerede 已经 allerede 已经 rull 滚 rull 滚 øyeblikk 时刻 øyeblikk 时刻 følg 跟随 følg 跟随 syn 视力 syn 视力 svinge 摇摆 svinge 摇摆 prøvet 样品 prøvet 样品 dømme 法官 dømme 法官 kjedelig 平淡 kjedelig 平淡 klatre 爬 klatre 爬 utmerket 优秀 utmerket 优秀 utmerket 优秀 utmerket 优秀 gjeld 债务 gjeld 债务 gjeld 债务 gjeld 债务 gjennomsnitt 平均 gjennomsnitt 平均 gjennomsnitt 平均 gjennomsnitt 平均 lysbilde 滑动 lysbilde 滑动 lysbilde 滑动 lysbilde 滑动 nål 针
Nål. Zhen. Nål. Zhen. Nål. Zhen. Fremover. Xian. Fremover. Xian. Fremover. Xian. Fremover. Xian. Elev. Tongkong. Elev. Tongkong. Elev. Tongkong. Elev. Tongkong. Snekker. Mujang. Snekker. Mujang. Snekker. Mujang. Snekker. Mujang. Jordbær. Caomei. Jordbær. Caomei. Jordbær. Caomei. Jordbær. Caomei. Sinn. Xinshen. Sinn. Xinshen. Sinn. Xinshen. Sinn. Xinshen. Utmerket. Youxiu. Utmerket. Youxiu. Gjeld. Zhaiwu. Gjeld. Zhaiwu. Gjennomsnitt. Pingjun. Gjennomsnitt. Pingjun. Lysbilde. Huadong. Lysbilde. Huadong. Nål. Zhen. Nål. Zhen. Fremover. Xian. Fremover. Xian. Elev. Tongkong. Elev. Tongkong. Snekker. Mujang. Snekker. Mujang. Jordbær. Caomei. Jordbær. Caomei. Sinn. Xinshen. Sinn. Xinshen. Enten. Huo. Enten. Huo. Enten. Huo. Enten. Huo. Ull. Yangmao. Ull. Yangmao. Ull. Yangmao. Ull. Yangmao. Bli enige. Tongyi. Bli enige. Tongyi. Bli enige. Tongyi. Bli enige. Tongyi. Dum. Ben. Dum. Ben. Dum. Ben. Dum. Ben. Rett. 执行. Rett. 执行. Rett. 执行. Rett. 执行. Stein. 岩石. Stein. 岩石. Stein. 岩石. Stein. 岩石. Aksepterer. 接受. Aksepterer. 接受. Aksepterer. 接受. Aksepterer. 接受. Kryss. 交叉. Kryss. 交叉. Kryss. 交叉. Kryss. 交叉. Kaste. 扔. Kaste. 扔. Kaste. 扔. Kaste. 扔. Frihet.
自由 frihet 自由 frihet 自由 frihet 自由 enten 或 enten 或 ull 羊毛 ull 羊毛bli enige 同意 bli enige 同意 dum 笨 dum 笨 rett 执行 rett 执行 stein 岩石 stein岩石 aksepterer 接受 aksepterer 接受 kryss 交叉 kryss 交叉 koste 扔 koste 扔 frihet自由 frihet 自由 vokse 增长 vokse 增长 vokse 增长 vokse 增长 frø 种子 frø 种子 frø 种子frø 种子 ingen 没有 ingen 没有 ingen 没有 ingen 没有 spesielt 特别 spesielt 特别 spesielt 特别 spesielt特别 bue 弓 bue 弓 bue 弓 bue 弓 løfte 电梯 løfte 电梯 løfte 电梯 løfte 电梯 eksempel Li. Eksempel. Li. Eksempel. Li. Eksempel. Li. Skulle ønske. Xiwang. Skulle ønske. Xiwang. Skulle ønske. Xiwang. Skulle ønske. Xiwang. Stang. Ji. Stang. Ji. Stang. Ji. Stang. Ji. Hoste. Køsau. Hoste. Køsau. Hoste. Køsau. Hoste. Køsau. Vokse. Zengzhang. Vokse.增长 frø 种子 frø 种子 ingen 没有 ingen 没有 spesielt 特别 spesielt 特别 bue Gong. Bue. Gong. Løfte. Dianti. Løfte. Dianti. Eksempel. Li. Eksempel. Li.
Skulle ønske. 希望. Skulle ønske. 希望. Stang. 挤. Stang. 挤. Hoste. 咳嗽. Hoste. 咳嗽. Stykke. 片. Stykke. 片. Stykke. 片. Stykke. 片. Tinning. 寺庙. Tinning. 寺庙. Tinning. 寺庙. Tinning. 寺庙. Mye. 批量. Mye. 批量. Mye. 批量. Mye. 批量. Tygge. 咀嚼. Tygge. 咀嚼. Tygge. 咀嚼. Tygge. 咀嚼. Bakgrunn. 背景. Bakgrunn. 背景. Bakgrunn. 背景. Bakgrunn. 背景. Klinikk. 诊所. Klinikk. 诊所. Klinikk. 诊所. Klinikk. 诊所. Mage. 胃. Mage. 胃. Mage. 胃. Mage. 胃. Slappe av. 放松. Slappe av. 放松. Slappe av. 放松. Slappe av. 放松. Komme tilbake. 返回. Komme tilbake. 返回. Komme tilbake. 返回. Komme tilbake. 返回. Øve på. 实践. Øve på. 实践. Øve på. 实践. Øve på. 实践. Stykke. 片. Stykke. 片. Tinning. 寺庙. Tinning. 寺庙. Mye. 批量. Mye. 批量. Tygge. 咀嚼. Tygge. 咀嚼. Bakgrunn. 背景. Bakgrunn. 背景. Klinikk. 诊所. Klinikk. 诊所. Mage. 胃. Mage. 胃. Slappe av. 放松. Slappe av. 放松. Komme tilbake. 返回. Komme tilbake. 返回. Øve på. 实践. Øve på. 实践. Dagbok. 日记. Dagbok. 日记. Dagbok. 日记. Dagbok. 日记. Setning. 句子. Setning. 句子. Setning. 句子. Setning. 句子. Triks. 特技. Triks. 特技. Triks. 特技. Triks.
特技 ensom 孤独 ensom 孤独 ensom 孤独 ensom 孤独 begynne 开始 begynne 开始 begynne 开始 begynne 开始 gjøre 做 gjøre 做 gjøre 做 gjøre 做 hvor 哪里 hvor 哪里 hvor 哪里 hvor 哪里 hyggelig 不错 hyggelig 不错 hyggelig 不错 hyggelig 不错 varm 暖 varm 暖 varm 暖 varm 暖 når 什么时候 når 什么时候 når 什么时候 når 什么时候 dagbok 日记 dagbok 日记 setning 句子 setning 句子 triks 特技 triks 特技 ensom 孤独 ensom 孤独 begynne 开始 begynne 开始 gjøre 做 gjøre 做 hvor 哪里 hvor 哪里 hyggelig 不错 hyggelig 不错 varm 暖 varm 暖 når 什么时候 når 什么时候 følelse 感觉 følelse 感觉 følelse 感觉 følelse 感觉 på 在 på 在 på 在 på 在 lykkelig 快乐 lykkelig 快乐 lykkelig 快乐 lykkelig 快乐 rik 丰富 rik 丰富 rik 丰富 rik 丰富 rød 红色 rød 红色 rød 红色 rød 红色 føle 感觉 føle 感觉 føle 感觉 føle 感觉 vakker 美丽 vakker 美丽 vakker 美丽 vakker 美丽 arbeid 工作 arbeid 工作 arbeid 工作 arbeid 工作 vane
习惯 vana 习惯 vana 习惯 vana 习惯 ferdighet 技能 ferdighet 技能 ferdighet 技能 ferdighet 技能følelse 感觉 følelse 感觉på 在på 在 lykkelig 快乐 lykkelig 快乐 rik 丰富 rik丰富 rød 红色 rød 红色 føle 感觉 føle 感觉 vakker 美丽 vakker 美丽 arbeid工作 arbeid 工作 vane 习惯 vane 习惯 ferdighet 技能 ferdighet 技能 vinkel 角度 vinkel 角度Vinkel 角度 Vinkel 角度 Nabo 邻居 Nabo 邻居 Nabo 邻居 Nabo 邻居 Salt 咸 Salt 咸 Salt咸 salt 咸 focus 焦点 focus 焦点 focus 焦点 focus 焦点 nivå 水平 nivå 水平 nivå 水平nivå 水平 aldri 绝不 aldri 绝不 aldri 绝不 aldri 绝不 flate 表面 flate 表面 flate 表面 flate表面 rå 生的 rå 生的 rå 生的 rå 生的 utgangspunkt 基础 utgangspunkt 基础 utgangspunkt 基础 utgangspunkt基础 historia 历史 historia 历史 historia 历史 historia 历史 vinkel 角度 vinkel 角度 nabo 邻居nabo 邻居 salt 咸 salt 咸 focus 焦点 focus 焦点 nivå 水平
nivå, 水平, aldri, 绝不, aldri, 绝不, flate, 表面, flate, 表面, rå, 生的, rå, 生的, utgangspunkt, 基础, utgangspunkt, 基础, historie, 历史, historie, 历史, liste, 名单, liste, 名单, liste, 名单, liste, 名单, ekte, 真实, ekte, 真实, ekte, 真实, ekte, 真实, grunnleggende, 基本, grunnleggende, 基本, grunnleggende, 基本, grunnleggende, 基本, feire, 庆祝, feire, 庆祝, feire, 庆祝, feire, 庆祝, delta, 出席, delta, 出席, delta, 出席, delta, 出席, nødvendig, 必要, nødvendig, 必要, nødvendig, 必要, nødvendig, 必要, unntatt, 除了, unntatt, 除了, unntatt, 除了, unntatt, 除了, flink, 聪明, flink, 聪明, flink, 聪明, flink, 聪明, innenfor, 内, innenfor, 内, innenfor, 内, innenfor, 内, høyskole, 学院, høyskole, 学院, høyskole, 学院, høyskole, 学院, liste, 名单, liste, 名单, ekte, 真实, ekte, 真实, grunnleggende, 基本, grunnleggende, 基本, feire, 庆祝, feire, 庆祝, delta, 出席, delta, 出席, nødvendig, 必要, nødvendig, 必要, unntatt, 除了, unntatt, 除了, flink, 聪明, flink, 聪明, innenfor, 内, innenfor, 内, høyskole, 学院, høyskole, 学院, neppe, 几乎不, neppe, 几乎不, neppe, 几乎不, neppe, 几乎不, avta, 减少, avta,
减少 avta 减少 avta 减少 oppnå 实现 oppnå 实现 oppnå 实现 oppnå 实现 teknologi 技术 teknologi 技术 teknologi 技术 teknologi 技术 brette 折 brette 折 brette 折 brette 折 to ganger 两次 to ganger两次 to ganger 两次 to ganger 两次 ennå 然而 ennå 然而 ennå 然而 ennå 然而 form 形状 form 形状form 形状 form 形状 avdeling 部门 avdeling 部门 avdeling 部门 avdeling 部门 i stand 能够 i stand 能够 i stand能够 i stand 能够 neppe 几乎不 neppe 几乎不 avta 减少 avta 减少 oppnå 实现 oppnå 实现teknologi 技术 teknologi 技术 brette 折 brette 折 to ganger 两次 to ganger 两次 ennå 然而ennå 然而 form 形状 form 形状 avdeling 部门 avdeling 部门 i stand 能够 i stand 能够informere 通知 informere 通知 informere 通知 informere 通知 slik 这样 slik 这样 slik 这样 slik 这样 vaskeri洗衣店 vaskeri 洗衣店 vaskeri 洗衣店 vaskeri 洗衣店 reise 旅程 reise 旅程 reise 旅程 reise 旅程 sover睡着 sover 睡着 sover 睡着 sover 睡着 logisk 合乎逻辑 logisk 合乎逻辑 logisk 合乎逻辑
logisk 合乎逻辑 miljø 环境 miljø 环境 miljø 环境 miljø 环境 vanlig 通常 vanlig 通常 vanlig 通常 vanlig 通常 respekt 尊重 respekt 尊重 respekt 尊重 respekt 尊重 regelmessig 定期 regelmessig 定期 regelmessig 定期 regelmessig 定期 informere 通知 informere 通知 slik 这样 slik 这样 vaskeri 洗衣店 vaskeri 洗衣店 reise 旅程 reise 旅程 sover 睡着 sover 睡着 logisk 合乎逻辑 logisk 合乎逻辑 miljø 环境 miljø 环境 vanlig 通常 vanlig 通常 respekt 尊重 respekt 尊重 regelmessig 定期 regelmessig 定期 oppgave 任务 oppgave 任务 oppgave 任务 oppgave 任务 diverse 各个 diverse 各个 diverse 各个 diverse 各个 innsi 实现 innsi 实现 innsi 实现 innsi 实现 mulig 可能 mulig 可能 mulig 可能 mulig 可能 aktiv 活性 aktiv 活性 aktiv 活性 aktiv 活性 rask 快速 rask 快速 rask 快速 rask 快速 til og med 甚至 til og med 甚至 til og med 甚至 til og med 甚至 lure på 奇迹 lure på 奇迹 lure på 奇迹 lure på 奇迹 elektrisk 电动 elektrisk 电动 elektrisk 电动 elektrisk 电动 universitet 大学 universitet 大学 universitet 大学 universitet
大学 oppgave 任务 oppgave 任务 diverse 各个 diverse 各个 insi 实现 insi 实现 mulig 可能 mulig 可能 aktiv 活性 aktiv 活性 rask 快速 rask 快速 til og med 甚至 til og med 甚至 lure på 奇迹 lure på 奇迹 elektrisk 电动 elektrisk 电动 universitet 大学 universitet 大学 uten 无 uten 无 uten 无 uten 无 lide 遭受 lide 遭受 lide 遭受 lide 遭受 falsk 假 falsk 假 falsk 假 falsk 假 rar 奇怪 rar 奇怪 rar 奇怪 rar 奇怪 tomgang 闲 tomgang 闲 tomgang 闲 tomgang 闲 ganske 相当 ganske 相当 ganske 相当 ganske 相当 utdanne 教育 utdanne 教育 utdanne 教育 utdanne 教育 sikker 某些 sikker 某些 sikker 某些 sikker 某些 struktur 结构体 struktur 结构体 struktur 结构体 struktur 结构体 undersøke 检查 undersøke 检查 undersøke 检查 undersøke 检查 uten 无 uten 无 lide 遭受 lide 遭受 falsk 假 falsk 假 rar 奇怪 rar 奇怪 tomgang 闲 tomgang 闲 ganske 相当 ganske 相当 utdanne 教育 utdanne 教育 sikker 某些
sikker, måske, struktur, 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 undersøke, kontroll, undersøke, kontroll, trykk, hal, trykk, hal, trykk, hal, trykk, hal, blant, 其中, blant, 其中, blant, 其中, blant, 其中, låne, 借, låne, 借, låne, 借, låne, 借, krangle, 吵架, krangle, 吵架, krangle, 吵架, krangle, 吵架, saken, 物, saken, 物, saken, 物, saken, 物, seile, 翻, seile, 翻, seile, 翻, seile, 翻, nok, 足够, nok, 足够, nok, 足够, nok, 足够, utvikle, 开发, utvikle, 开发, utvikle, 开发, utvikle, 开发, slag, 战斗, slag, 战斗, slag, 战斗, slag, 战斗, komme seg, 恢复, komme seg, 恢复, komme seg, 恢复, komme seg, 恢复, trykk, 号, trykk, 号, blant, 其中, blant, 其中, låne, 借, låne, 借, krangle, 吵架, krangle, 吵架, saken, 物, saken, 物, seile, 翻, seile, 翻, nok, 足够, nok, 足够, utvikle, 开发, utvikle, 开发, slag, 战斗, slag, 战斗, komme seg, 恢复, komme seg, 恢复, cook up, 煮, cook up, 煮, cook up, 煮, cook up, 煮, kampanje, 运动, kampanje, 运动, kampanje, 运动, kampanje, 运动, mener, 意思, mener, 意思, mener, 意思, mener, 意思, trøbbel, 麻烦, trøbbel, 麻烦, trøbbel, 麻烦,
Trøbbel. Mafan. Gal. Kvang. Gal. Kvang. Gal. Kvang. Gal. Kvang. Mista. Sjæjang. Mista. Sjæjang. Mista. Sjæjang. Mista. Sjæjang. Elementær. Chuji. Elementær. Chuji. Elementær. Chuji. Elementær. Chuji. Domstol. Fating. Domstol. Fating. Domstol. Fating. Domstol. Fating. Skade. Shanghai. Skade. Shanghai. Skade. Shanghai. Skade. Shanghai. Bak. Beihou. Bak. Beihou. Bak. Beihou. Bak. Beihou. Cook up. 煮. Cook up. 煮. Kampanje. 运动. Kampanje. 运动. Mener. 意思. Mener. 意思. Trøbbel. 麻烦. Trøbbel. 麻烦. Gal. 狂. Gal. 狂. Mista. 下降. Mista. 下降. Elementær. 初级. Elementær. 初级. Domstol. 法庭. Domstol. 法庭. Skade. 伤害. Skade. 伤害. Bak. 背后. Bak. 背后. Legg til. 加. Legg til. 加. Legg til. 加. Legg til. 加. Ovenfor. 以上. Ovenfor. 以上. Ovenfor. 以上. Ovenfor. 以上. Virksomhet. 商业. Virksomhet. 商业. Virksomhet. 商业. Virksomhet. 商业. Søke om. 应用. Søke om. 应用. Søke om. 应用. Søke om. 应用. Eiendom. 属性. Eiendom. 属性. Eiendom. 属性. Eiendom. 属性. Fast. 固体. Fast. 固体. Fast. 固体. Fast. 固体. Stolt. 骄傲. Stolt. 骄傲. Stolt. 骄傲. Stolt. 骄傲. Nederlag. 打败. Nederlag. 打败. Nederlag. 打败. Nederlag. 打败. Skremme. 吓唬.
skremme, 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 natur, skremme, natur, skremme, natur, skremme, natur, skremme. Legg til. Ja. Legg til. Ja. Ovenfor. I sjang. Ovenfor. I sjang. Virksomhet. Sjange. Virksomhet. Sjange. Søke om. Yngjong. Søke om. Yngjong. Eiendom. Shuxing. Eiendom. Shuxing. Fast. Guti. Fast. Guti. Stolt. Jiao'a. Stolt. Jiao'a. Nederlag. Dabei. Nederlag. Dabei. Skremme. Xianhu. Skremme. Xianhu. Natur. Xingzhi. Natur. Xingzhi. Effekt. Yingxiang. Effekt. Yingxiang. Effekt. Yingxiang. Effekt. Yingxiang. Kultur. Wenhua. Kultur. Wenhua. Kultur. Wenhua. Kultur. Wenhua. Forbrytelse. Fanzui. Forbrytelse. Fanzui. Forbrytelse. Fanzui. Forbrytelse. Fanzui. Militær. Junshi. Militær. Junshi. Militær. Junshi. Militær. Junshi. Vises. 出现 vises 出现 vises 出现 vises 出现 verdi 值 verdi 值 verdi 值 verdi 值 svare 答复 svare 答复 svare 答复 svare 答复 medisin 医学 medisin 医学 medisin 医学 medisin 医学 koble 连 koble 连 koble, lien, koble, lien, perfekt, wanshan, perfekt, wanshan, perfekt, wanshan, perfekt, wanshan, effekt, yingxiang, effekt, yingxiang. Kultur. Wenhua. Kultur. Wenhua. Forbrytelse. Fanzui. Forbrytelse. Fanzui. Militær. Junshi. Militær. Junshi.
vises, 出现, vises, 出现, verdi, 值, verdi, 值, svare, 答复, svare, 答复, medisin, 医学, medisin, 医学, koble, 连, koble, 连, perfekt, 完善, perfekt, 完善, forskjellig, 不同, forskjellig, 不同, forskjellig, 不同, forskjellig, 不同, tillit, 信任, tillit, 信任, tillit, 信任, tillit, 信任, borger, 公民, borger, 公民, borger, 公民, borger, 公民, fjerdedel, 25 美分硬币, fjerdedel, 25 美分硬币, fjerdedel, 25 美分硬币, fjerdedel, 25 美分硬币, skyldig, 有罪, skyldig, 有罪, skyldig, 有罪, skyldig, 有罪, flere, 一些, flere, 一些, flere, 一些, flere, 一些, faktum, 事实, faktum, 事实, faktum, 事实, faktum, 事实, smerte, 痛, smerte, 痛, smerte, 痛, smerte, 痛, kamp, 比赛, kamp, 比赛, kamp, 比赛, kamp, 比赛, viktig, 重要, viktig, 重要, viktig, 重要, viktig, 重要, forskjellig, 不同, forskjellig, 不同, tillit, 信任, tillit, 信任, borger, 公民, borger, 公民, fjerdedel, 25 美分硬币, fjerdedel, 25 美分硬币, skyldig, 有罪, skyldig, 有罪, flere, 一些, flere, 一些, faktum, 事实, faktum, 事实, smerte, 痛, smerte, 痛, kamp, 比赛, kamp, 比赛, viktig, 重要, viktig, 重要, trening, 行驶, trening, 行驶, trening,
行使 trening 行使 vete 小麦 vete 小麦 vete 小麦 vete 小麦 rekkefølge 订购 rekkefølge 订购 rekkefølge 订购 rekkefølge 订购 forestill deg 想象 forestill deg 想象 forestill deg 想象 forestill deg 想象mot 勇气 mot 勇气 mot 勇气 mot 勇气 hove 主要 hove 主要 hove 主要 hove 主要 nøtt 坚果nøtt 坚果 nøtt 坚果 nøtt 坚果 feil 错误 feil 错误 feil 错误 feil 错误 spesiell 特别 spesiell特别 spesiell 特别 spesiell 特别 ære 荣誉 ære 荣誉 ære 荣誉 ære 荣誉 trening 行使 trening行使 vete 小麦 vete 小麦 rekkefølge 订购 rekkefølge 订购 forestill deg 想象 forestill deg 想象mot 勇气 mot 勇气 hove 主要 hove 主要 nøtt 坚果 nøtt 坚果 feil 错误 feil错误 spesiell 特别 spesiell 特别 ære 荣誉 ære 荣誉 riktig 正确 riktig 正确 riktig 正确riktig 正确 samfunn 社会 samfunn 社会 samfunn 社会 samfunn 社会 balansere 平衡 balansere 平衡 balansere 平衡balansere 平衡 håndtak 处理 håndtak 处理 håndtak 处理 håndtak 处理 pulver 粉末 pulver 粉末 pulver 粉末pulver 粉末
Marinen. 海军. Marinen. 海军. Marinen. 海军. Marinen. 海军. Permisjon. 离开. Permisjon. 离开. Permisjon. 离开. Permisjon. 离开. Karakter. 字符. Karakter. 字符. Karakter. 字符. Karakter. 字符. Nasjon. 国家. Nasjon. 国家. Nasjon. 国家. Nasjon. 国家. Nettstede. 现场. Nettstede. 现场. Nettstede. 现场. Nettstede. 现场. Riktig. 正确. Riktig. 正确. Samfunn. 社会. Samfunn. 社会. Balansere. 平衡. Balansere. 平衡. Håndtak. 处理. Håndtak. 处理. Pulver. 粉末. Pulver. 粉末. Marinen. 海军. Marinen. 海军. Permisjon. 离开. Permisjon. 离开. Karakter. 字符. Karakter. 字符. Nasjon. 国家. Nasjon. 国家. Nettstede. 现场. Nettstede. 现场. Punkt. 项目. Punkt. 项目. Punkt. 项目. Punkt. 项目. Bakke. 地面. Bakke. 地面. Bakke. 地面. Bakke. 地面. Dusin. 打. Dusin. 打. Dusin. 打. Dusin. 打. Verktøy. 工具. Verktøy. 工具. Verktøy. 工具. Verktøy. 工具. Kar. 同伴. Kar. 同伴. Kar. 同伴. Kar. 同伴. Bevegelse. 运动. Bevegelse. 运动. Bevegelse. 运动. Bevegelse. 运动. Vanskelig. 难. Vanskelig. 难. Vanskelig. 难. Vanskelig. 难. Red. 害怕. Red. 害怕. Red. 害怕. Red. 害怕. Offentlig. 上市. Offentlig. 上市. Offentlig. 上市. Offentlig. 上市. Avgift.
Shui. Avgift. Shui. Avgift. Shui. Avgift. Shui. Punkt. Xiangmu. Punkt. Xiangmu. Bakke. Dimien. Bakke. Dimien. Dusin. Da. Dusin. Da. Verktøy. Gongji. Verktøy. Gongji. Kar. Tongban. Kar. Tongban. Bevegelse. Yndong. Bevegelse. Yndong. Vanskelig. Nan. Vanskelig. Nan. Red. Haipa. Red. Haipa. Offentlig. Shangshi. Offentlig. Shangshi. Avgift. Shui. Avgift. Shui. Sykdom. Jibing. Sykdom. Jibing. Sykdom. Jibing. Sykdom. Jibing. Mislykkes. Shibai. Mislykkes. Shibai. Mislykkes. Shibai. Mislykkes. Shibai. Møbler. Jiaju. Møbler. Jiaju. Møbler. Jiaju. Møbler. Jiaju. Publikum. 人群. Publikum. 人群. Publikum. 人群. Publikum. 人群. Fortrolig. 熟. Fortrolig. 熟. Fortrolig. 熟. Fortrolig. 熟. Rot. 根. Rot. 根. Rot. 根. Rot. 根. Anmeldelse. 评论. Anmeldelse. 评论. Anmeldelse. 评论. Anmeldelse. 评论. Lat. 懒. Lat. 懒. Lat. 懒. Lat. 懒. Vedde. 打赌. Vedde. 打赌. Vedde. 打赌. Vedde. 打赌. Hovedstad. 首都. Hovedstad. 首都. Hovedstad. 首都. Hovedstad. 首都. Sykdom. 疾病. Sykdom. 疾病. Mislykkes. 失败. Mislykkes. 失败. Møbler. 家具. Møbler. 家具. Publikum. 人群. Publikum. 人群. Fortrolig. 熟. Fortrolig. 熟. Rot. 根. Rot. 根. Anmeldelse.
评论 anmeldelse 评论 lat 懒 lat 懒 vedde 打赌 vedde 打赌 hovedstad 首都 hovedstad 首都 avtale 合同 avtale 合同 avtale 合同 avtale 合同 medisinsk 一 medisinsk 一 medisinsk 一 medisinsk 一 resultat 结果 resultat 结果 resultat 结果 resultat 结果 lokal 本地 lokal 本地 lokal 本地 lokal 本地 skrekk 恐怖 skrekk 恐怖 skrekk 恐怖 skrekk 恐怖 pakke 包 pakke 包 pakke 包 pakke 包 gryte 锅 gryte 锅 gryte 锅 gryte 锅 ulykke 事故 ulykke 事故 ulykke 事故 ulykke 事故 tilgi 原谅 tilgi 原谅 tilgi 原谅 tilgi 原谅 grunn til 原因 grunn til 原因 grunn til 原因 grunn til 原因 avtale 合同 avtale 合同 medisinsk 一 medisinsk 一 resultat 结果 resultat 结果 lokal 本地 lokal 本地 skrekk 恐怖 skrekk 恐怖 pakke 包 pakke 包 gryte 锅 gryte 锅 ulykke 事故 ulykke 事故 tilgi 原谅 tilgi 原谅 grunn til 原因 grunn til 原因 handel 贸易 handel 贸易 handel 贸易 handel 贸易 også 也 også 也 også 也 også 也 total 总 total 总
total, 总, total, 总, gift, 毒, gift, 毒, gift, 毒, gift, 毒, endlich, 最后, endlich, 最后, endlich, 最后, endlich, 最后, greif, 挖, greif, 挖, greif, 挖, greif, 挖, begrep, 术语, begrep, 术语, begrep, 术语, begrep, 术语, enkelt, 单, enkelt, 单, enkelt, 单, enkelt, 单, avbryt, 取消, avbryt, 取消, avbryt, 取消, avbryt, 取消, kjempe, 巨人, kjempe, 巨人, kjempe, 巨人, kjempe, 巨人, handel, 贸易, handel, 贸易, også, 也, også, 也, total, 总, total, 总, gift, 毒, gift, 毒, endlich, 最后, endlich, 最后, greif, 挖, greif, 挖, begrep, 术语, begrep, 术语, enkelt, 单, enkelt, 单, avbryt, 取消, avbryt, 取消, kjempe, 巨人, kjempe, 巨人, grammatikk, 语法, grammatikk, 语法, grammatikk, 语法, grammatikk, 语法, flittig, 勤奋, flittig, 勤奋, flittig, 勤奋, flittig, 勤奋, rope, 喊, rope, 喊, rope, 喊, rope, 喊, schloss, 斗争, schloss, 斗争, schloss, 斗争, schloss, 斗争, framtid, 未来, framtid, 未来, framtid, 未来, framtid, 未来, gjennom, 通过, gjennom, 通过, gjennom, 通过, gjennom, 通过, århundre, 世纪, århundre, 世纪, århundre, 世纪, århundre, 世纪, lykkes, 成功, lykkes, 成功,
Lyckes. 成功. Lyckes. 成功. Makt. 功率. Makt. 功率. Makt. 功率. Makt. 功率. Gjest. 客人. Gjest. 客人. Gjest. 客人. Gjest. 客人. Grammatikk. 语法. Grammatikk. 语法. Flittig. 勤奋. Flittig. 勤奋. Rope. 喊. Rope. 喊. Slåss. 斗争. Slåss. 斗争. Framtid. 未来. Framtid. 未来. Gjennom. 通过. Gjennom. 通过. Århundre. 世纪. Århundre. 世纪. Lykkes. 成功. Lykkes. 成功. Makt. 功率. Makt. 功率. Gjest. 客人. Gjest. 客人. Nett. 静. Nett. 静. Nett. 静. Nett. 静. Bred. 宽. Bred. 宽. Bred. 宽. Bred. 宽. Skyte. 射击. Skyte. 射击. Skyte. 射击. Skyte. 射击. Såpe. 肥皂. Såpe. 肥皂. Såpe. 肥皂. Såpe. 肥皂. Bli med. 加入. Bli med. 加入. Bli med. 加入. Bli med. 加入. Ark. 片. Ark. 片. Ark. 片. Ark. 片. Trett. Lei. Trett. Lei. Trett. Lei. Trett. Lei. Hav. 海洋. Hav. 海洋. Hav. 海洋. Hav. 海洋. Redde. 潮. Redde. 潮. Redde. 潮. Redde. 潮. Love. 诺言. Love. 诺言. Love. 诺言. Love. 诺言. Nett. 静. Nett. 静. Bred. 宽. Bred. 宽. Skyte. 射击. Skyte. 射击. Såpe. 肥皂. Såpe. 肥皂. Bli med. 加入. Bli med. 加入.
Ark. Pien. Ark. Pien. Trett. Lei. Trett. Lei. Hav. Haiyang. Hav. Haiyang. Redde. Chao. Redde. Chao. Love. Nuoyen. Love. Nuoyen. Torden. Lei. Torden. Lei. Torden. Lei. Torden. Lei. Kaptein. Døyjang. Kaptein. Døyjang. Kaptein. Døyjang. Kaptein. Døyjang. Selskap. Gongsi. Selskap. Gongsi. Selskap. Gongsi. Selskap. Gongsi. Pris. Jiaqian. Pris. Jiaqian. Pris. Jiaqian. Pris. Jiaqian. Utsette. Yanshi. Utsette. Yanshi. Utsette. Yanshi. Utsette. Yanshi. Fjerne. Qidiao. Fjerne. Qidiao. Fjerne. Qidiao. Fjerne. Qidiao. Ta opp. Jilu. Ta opp. Jilu. Ta opp. Jilu. Ta opp. Jilu. Krydret. La. Krydret. La. Krydret. La. Krydret. La. Våkne. Huanxing. Våkne. Huanxing. Våkne. Huanxing. Våkne. Huanxing. Sjanse. Jihui. Sjanse. Jihui. Sjanse. Jihui. Sjanse. Jihui. Torden. Lei. Torden. Lei. Kaptein. Døyjang. Kaptein. Døyjang. Selskap. Gongsi. Selskap. Gongsi. Pris. Jiaqian. Pris. Jiaqian. Utsette. Yanshi. Utsette. Yanshi. Fjerne. Qidiao. Fjerne. Qidiao. Ta opp. Jilu. Ta opp. Jilu. Krydret. La. Krydret. La. Våkne. Huanxing. Våkne. Huanxing. Sjanse. Jihui. Sjanse. Jihui. Genert. Haixiu. Genert. Haixiu. Genert. Haixiu. Genert. Haixiu. Varme. Rø. Varme. Rø. Varme. Rø. Varme. Rø. Lov. Fa.
lov, fa, lov, fa, lov, fa, jenta, chongfu, jenta, chongfu, jenta, chongfu, jenta, chongfu, bästa, 最好 ，besta， 最好 ，besta， 最好 ，besta， 最好 ，renter， 利益 ，renter， 利益 ，renter， 利益 ，renter， 利益 ，blockera， 快。 blockera, kvar, blockera, kvar, blockera, kvar, angrepp, gongji, angrepp, gongji, angrepp, gongji, angrepp, gongji, ta kontakt med, lianxi. Ta kontakt med. Lianxi. Ta kontakt med. Lianxi. Ta kontakt med. Lianxi. Samtale. Huihua. Samtale. Huihua. Samtale. Huihua. Samtale. Huihua. Genert. 害羞 genert 害羞 varme 热 varme 热 lov 法 lov 法 jenta 重复 jenta 重复 bästa, 最好, bästa, 最好, renter, 利益, blockera, 快, angrepp, 攻击, angrepp. 攻击 ta kontakt med 联系 ta kontakt med 联系 samtale 绘画 samtale 绘画 pilot 飞行员 pilot 飞行员 pilot 飞行员 pilot 飞行员 ungdom 青年 ungdom 青年 ungdom 青年 ungdom 青年 område 区域 område 区域 område 区域 område 区域 personale 员工 personale 员工 personale 员工 personale 员工 fordel 优点 fordel 优点 fordel 优点 fordel 优点 hale 尾巴 hale 尾巴 hale 尾巴 hale 尾巴 guest 手势 guest 手势 guest
手势 Gest 手势 Død 死 Død 死 Død 死 Død 死 Og tape 失去 Og tape 失去 Og tape 失去 Og tape 失去 Job 工作 Job 工作 Job 工作 Job 工作 Pilot 飞行员 Pilot 飞行员Ungdom 青年 Ungdom 青年 Område 区域 Område 区域 Personale 员工 Personale 员工 Fordel 优点Fordel. 优点 Hale. 尾巴 Hale. 尾巴 Gest. 手势 Gest. 手势 Død. 死 Død. 死Og tape. 失去. Og tape. 失去. Job. 工作. Job. 工作. Krig. 战争. Krig. 战争. Krig. 战争. Krig. 战争. Blåse. 吹. Blåse. 吹. Blåse. 吹. Blåse. 吹. Lagre. 保存. Lagre. 保存. Lagre. 保存. Lagre. 保存. Lade. 收费。Lade. 收费 Lade. 收费 Lade. 收费 Mellomrom. 间隙 Mellomrom. 间隙 Mellomrom. 间隙 Mellomrom. 间隙 Måte. 方式 Måte.方式 Måte 方式 Måte 方式 Spent 兴奋 Spent 兴奋 Spent 兴奋 Spent 兴奋 Gevinst 获得 Gevinst获得 Gevinst 获得 Gevinst 获得 Mann 男 Mann 男 Mann 男 Mann 男 Lik 等于 Lik 等于 Lik等于 lik 等于 krig 战争 krig 战争 blåse 吹 blåse 吹 lagre
保存 lagre 保存 lade 收费 lade 收费 mellomrom 间隙 mellomrom 间隙 måte 方式 måte 方式 spent 兴奋 spent 兴奋 gevinst 获得 gevinst 获得 mann 男 mann 男 lik 等于 lik 等于 ærlig 诚实 ærlig 诚实 ærlig 诚实 ærlig 诚实 mellom 之间 mellom 之间 mellom 之间 mellom 之间 før 直到 før 直到 før 直到 før 直到 med 同 med 同 med 同 med 同 uformell 非正式的 uformell 非正式的 uformell 非正式的 uformell 非正式的 kan være 也许 kan være 也许 kan være 也许 kan være 也许mangel på 缺乏 mangel på 缺乏 mangel på 缺乏 mangel på 缺乏 tvil 怀疑 tvil 怀疑 tvil 怀疑 tvil 怀疑 skylde欠 skylde 欠 skylde 欠 skylde 欠 stige 上升 stige 上升 stige 上升 stige 上升 ærlig诚实 ærlig 诚实 mellom 之间 mellom 之间 før 直到 før 直到 med 同 med 同uformell 非正式的 uformell 非正式的 kan være 也许 kan være 也许 mangel på 缺乏 mangel på 缺乏 tvil怀疑 tvil 怀疑 skylde 欠 skylde 欠 stige 上升 stige 上升 utbredt 广泛
utbrett, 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 enorm, utbrett, enorm, utbrett, enorm, utbrett, enorm, utbrett, förbereda, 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 komfortabel, zizai, komfortabel, zizai, komfortabel, zizai, komfortabel, zizai, andre steder, bieču, andre steder, bieču, andre steder, bieču, andre steder, bieču, derfor, inci, derfor, inci, derfor, inci, derfor, inci, under, 下面, under, 下面, under, 下面, under, 下面, pust, 呼吸, pust, 呼吸, pust, 呼吸, pust, 呼吸, pakke inn, 包裹, pakke inn, 包裹, pakke inn, 包裹, pakke inn, 包裹, del opp, 划分, del opp, 划分, del opp, 划分, del opp, 划分, utbrett, 广泛, utbrett, 广泛, enorme, 广大, enorme, 广大, förbereda, 准备, förbereda, 准备, komfortabel, 自在, komfortabel, 自在, andre steder, 别处, andre steder, 别处, derfor, 因此, derfor, 因此, under, 下面, under, 下面, pust, 呼吸, pust, 呼吸, pakke inn, 包裹, pakke inn, 包裹, del opp, 划分, del opp, 划分, omfang, 范围, omfang, 范围, omfang, 范围, omfang, 范围, samtidig som, 而, samtidig som, 而, samtidig som, 而, samtidig som, 而, heve, 提高, heve, 提高, heve, 提高, heve, 提高, grense, 边界, grense, 边界, grense, 边界, grense, 边界, tendens, 趋向, tendens,
趋向 tendens 趋向 tendens 趋向 faktisk 确实 faktisk 确实 faktisk 确实 faktisk 确实 operere 操作 operere 操作 operere 操作 operere 操作 tilpasset 习惯 tilpasset 习惯 tilpasset 习惯 tilpasset 习惯 behandle 对待 behandle 对待 behandle 对待 behandle 对待 produsere 生产 produsere 生产 produsere 生产 produsere 生产 omfang 范围 omfang 范围 samtidig som 而 samtidig som 而 heve 提高 heve 提高 grense 边界 grense 边界 tendens 趋向 tendens 趋向 faktisk 确实 faktisk 确实 operere 操作 operere 操作 tilpasset 习惯 tilpasset 习惯 behandle 对待 behandle 对待 produsere 生产 produsere 生产 slektning 相对的 slektning 相对的 slektning 相对的 slektning 相对的 ramme 针 ramme 针 ramme 针 ramme 针 redusere 降低 redusere 降低 redusere 降低 redusere 降低 deprimert 郁闷 deprimert 郁闷 deprimert 郁闷 deprimert 郁闷 våken 苏醒 våken 苏醒 våken 苏醒 våken 苏醒 inngang 输入 inngang 输入 inngang 输入 inngang 输入 hensikt 目的 hensikt 目的 hensikt 目的 hensikt 目的 uhøflig 无理 uhøflig 无理 uhøflig 无理 uhøflig 无理 lock 盖 lock 盖
Lock. Gai. Lock. Gai. Skuffet. Shiwang. Skuffet. Shiwang. Skuffet. Shiwang. Skuffet. Shiwang. Släktning. Sjangdöjda. Släktning. Sjangdöjda. Ramme. Zhen. Ramme. Zhen. Redusere. Jiangdi. Redusere. Jiangdi. Deprimert. Yumen. Deprimert. Yumen. Våken. Suxing. Våken. Suxing. Inngang. Shuru. Inngang. Shuru. Hensikt. Modi. Hensikt. Modi. Uhøflig. Uli. Uhøflig. Uli. Lokk. Gai. Lokk. Gai. Skuffet. Shiwang. Skuffet. Shiwang. Veldedighet. Cishan-gigou. Veldedighet. Cishan-gigou. Veldedighet. Cishan-gigou. Veldedighet. Cishan-gigou. Forklare. Shuoming. Forklare. Shuoming. Forklare. Shuoming. Forklare. Shuoming. Debatt. Bianlun. Debatt. Bianlun. Debatt. Bianlun. Debatt. Bianlun. Imponere. Yin. Imponere. Yin. Imponere. Yin. Imponere. Yin. Multiplisere. Cheng. Multiplisere. Cheng. Multiplisere. Cheng. Multiplisere. Cheng. Feste. Xi. Feste. Xi. Feste. Xi. Feste. Xi. Hjel. Zhengge. Hjel. Zhengge. Hjel. Zhengge. Hjel. Zhengge. Yi. Tigong. Yi. Tigong. Yi. Tigong. Yi. Tigong. Bøye. Wanqi. Bøye. Wanqi. Bøye. Wanqi. Bøye. Wanqi. Samfunnet. Sheqi. Samfunnet. Sheqi. Samfunnet. Sheqi. Samfunnet. Sheqi. Veldedighet. Cishan-gigou. Veldedighet. Cishan-gigou. Forklare. Shuoming. Forklare. Shuoming. Debatt. Bianlun. Debatt. Bianlun. Imponere. Yin. Imponere. Yin. Multiplisere. Cheng. Multiplisere.
成 feste 系 feste 系 hel 整个 hel 整个 gi 提供 gi 提供 bøye 弯曲 bøye 弯曲 samfunnet 社区 samfunnet 社区 tilhøre 属于 tilhøre 属于 tilhøre 属于 tilhøre 属于 skape 创建 skape 创建 skape 创建 skape 创建 selv om 虽然 selv om 虽然 selv om 虽然 selv om 虽然 tilsiktet 商榷 tilsiktet 商榷 tilsiktet 商榷 tilsiktet 商榷 experiment 实验 experiment 实验 experiment 实验 experiment 实验 synes 似乎 synes 似乎 synes 似乎 synes 似乎 forvirre 迷惑 forvirre 迷惑 forvirre 迷惑 forvirre 迷惑 ansette 喂 ansette 喂 ansette 喂 ansette 喂 begrave 埋葬 begrave 埋葬 begrave 埋葬 begrave 埋葬 erfaring 经验 erfaring 经验 erfaring 经验 erfaring 经验 tilhøre 属于 tilhøre 属于 skape 创建 skape 创建 selv om 虽然 selv om 虽然 tilsiktet 商榷 tilsiktet 商榷 experiment 实验 experiment 实验 synes 似乎 synes 似乎 forvirre 迷惑 forvirre 迷惑 ansette 喂 ansette 喂 begrave 埋葬 begrave 埋葬 erfaring 经验 erfaring 经验 klage 抱怨 klage 抱怨 klage 抱怨 klage 抱怨 intil
直到 intil 直到 intil 直到 intil 直到 når det gjelder 看待 når det gjelder 看待 når det gjelder 看待 når det gjelder 看待 spise pinne 筷子 spise pinne 筷子 spise pinne 筷子 spise pinne 筷子 uttrykke 表达 uttrykke 表达 uttrykke 表达 uttrykke 表达 dokument 文献 dokument 文献 dokument 文献 dokument 文献 sats 帅 sats 帅 sats 帅 sats 帅 komplisert 复杂 komplisert 复杂 komplisert 复杂 komplisert 复杂 pute 枕头 pute 枕头 pute 枕头 pute 枕头 utveksling 交换utveksling 交换 utveksling 交换 utveksling 交换 klage 抱怨 klage 抱怨 intil 直到 intil 直到Når det gjelder. 看待. Når det gjelder. 看待. Spise pinne. 筷子. Spise pinne. 筷子. Uttrykke. 表达. Uttrykke. 表达. Dokument. 文献 dokument 文献 sats 帅 komplisert 复杂 pute 枕头 pute枕头 utveksling 交换 utveksling 交换 strømme 流 strømme 流 strømme 流 strømme 流 heller 宁 heller 宁Heller. Ning. Heller. Ning. Kontorist. Shuji. Kontorist. Shuji. Kontorist. Shuji. Kontorist. Shuji. Innrømme. Chengren. Innrømme. Chengren. Innrømme. 承认 innrømme 承认 dele 分享 dele 分享 dele 分享 dele 分享 tjene 服务 tjene 服务
Tjene. Fu. Tjene. Fu. Lure. Qipian. Lure. Qipian. Lure. Qipian. Lure. Qipian. Konkurrere. Jingzheng. Konkurrere. Jingzheng. Konkurrere. Jingzheng. Konkurrere. Jingzheng. Komplekse. Fuzha. Komplekse. Fuzha. Komplekse. Fuzha. Komplekse. Fuzha. Utføre. Yenchu. Utføre. Yenchu. Utføre. Yenchu. Utføre. Yenchu. Strømme. Liao. Strømme. Liao. Heller. Ning. Heller. Ning. Kontorist. Shuji. Kontorist. Shuji. Innrømme. Chengren. Innrømme. Chengren. Dele. Fensiang. Dele. Fensiang. Tjene. Fu. Tjene. Fu. Lure. Qipian. Lure. Qipian. Konkurrere. Jingzheng. Konkurrere. Jingzheng. Komplekse. Fuzha. Komplekse. Fuzha. Utføre. Yenchu. Utføre. Yenchu.